Folkekirken må styrkes, derfor ønsker Kristelig Folkeparti nå å innføre tvungen dåpsopplæring. På samme måte som de fleste får konfirmasjonsundervisning, skal nå alle barn følges nøye opp av kirken etter dåpen. Vi får med andre ord kirkestyrt oppdragelse helt fram til 16-årsalderen. Og Erling Folkvord, stortingsrepresentant for RV, støtter du en lovfestet dåpsopplæring? Nei, altså, jeg må si jeg ble litt paff over det her forslaget. Altså, men siden jeg var i den alderen at jeg kunne ha vært utsatt for noe sånt, så hadde det skjedd et framsteg i Norge med at livssynsfriheten, toleransen har styrket seg på de årene. Og veldig mange har vendt liksom, kirka det aktive kristendommen ryggen, og da får vi det her forslaget som oser av intoleranse og roper på statsbevilgninger for å kompensere for det at kirka har mistet grepet om ungene sine huer, ungene sine tanker, ungene sine oppdragelse. Jon Lilletun, leder i Stortingets kirkekomité og KrF-politiker, da. Har vi virkelig behov for konfirmantundervisning for barn? Ja, det har vi jo, og det er jo kirka sitt anliggende først og fremst dette her, og nå er det feil introdusert. Vi har ikke snakket om tvungen dåpsopplæring, men vi har sagt om rett. Alle barn og alle foreldre som døper barn skal ha rett til å få kirkas hjelp til dåpsopplæring, og det er noe ganske annet. Og jeg tror ikke du heller, Erling, har satt deg inn i hva egentlig vi har foreslått, for vi har foreslått at kirka skal settes i stand til på en god måte og følge opp det som er loft i dåpen, døpe dem og lære dem, og så får de jevnlig oppfølging frem til konfirmasjonen. Jeg tror det er en av folkekirkas grunnsteiner. Dette er jo et helt tvungen oppstruert behov. Men det er et tvungen opplæring på kirken, og så blir det obligatorisk etterpå. Nei, men det er jo ikke tvungen. Det er foreldrenes rett til å velge. Kirken skal følge opp. Kirken skal følge opp. Ja, de skal bli lovfeste retten, slik at kirken må gjøre det. De skal lovfeste retten, og det vil si det her også selvsagt med økonomi å gjøre, at da vil kirka bli i stand til å tilby foreldrene dette her. Her oppkonstruerer jo KrF-lederen et behov. Jeg mener kirken mottar over 2 milliarder kroner i året, og at de innenfor de bevilgningene ikke skal klare å ivareta noe som de åpenbart synes er veldig viktig, nemlig dåpsopplæringen. Det er jo helt ubegripelig. Sa Halvor Johansen i Hedningssamfunnet, og hoppet over Marit Nybakk i også kirkekomiteen for Arbeiderpartiet. Er det mulig med en slik form for dåpsopplæring? Hvis jeg har oppfattet Kristelig Folkeparti riktig, og jeg har også sett merknadene i motsetning til de to andre som sitter her, så foreslår Kristelig Folkeparti å legge inn i den kirkeloven som vi nå behandler, at det skal være en lovfestet rett for de foreldre som har valgt å døpe ungene sine i den norske kirke til å få en søndagsskoleopplæring. Og jeg vil også tro at dette har sammenheng med at vi nå får et kristendomskunnskapsfag som i mye større grad enn tidligere både er et rent kunnskapsfag og dessuten har veldig sterke innslag av andre religioner og livssyn. Fra Arbeiderpartiets side så har vi ikke tatt endelig standpunkt til dette. Det kan hende at vi ender opp med å be departementet utrede dette spørsmålet. Og grunnen til det, bare for at det også har sagt, det er at andre trossamfunn, etter at vi nå har fått dette nye faget som er obligatorisk i grunnskolen, andre trossamfunn vil få støtte til egen opplæring, for eksempel koranopplæring. Okay. Og dette her blir en tilsvarende sak for kirken. Hvorfor? Nå ser jo i et intervju, så ser jo Svarstad Haugland fra Kristelig Folkeparti at det er viktig med lovfesting, for fordi vi da forplikter oss til å bevilge penger til dette. Og altså, Norge, vi har dessverre enda en statsreligion som pådytter veldig mange unger kristen påvirkning i både den ene og den andre sammenhengen, og skaper splid i barne- og ungdomsmiljø, skole og så videre, på grunnlag av foreldres livssyn. Og jeg synes det går virkelig gærne veien, og jeg må si, jeg håper virkelig at den vurderingen som skal foregå Arbeiderpartiet, ender med at Arbeiderpartiet her sier ja til livssynsfriheten, og ikke vil gi presteskapet og kirka enda flere penger for å drive sånn kristen påvirkning av småunger. Kan jeg få svare på det først? Fordi at vi vil nok ikke legge inn noe ekstra penger til et slikt tilbud. Og i den grad vi går inn på noe som ligner på dette, så vil det være det at det skal i hver menighet være et tilbud til de foreldre som har valgt å døpe ungene sine i den norske evangeliske kirken.
Det merkelig at dette noe som må lovfestes, at ikke dette noe som organisasjonen i Norske Kirke klarer å innarbeide i sitt daglige virke, at dette noe som staten må regulere. Det høres ut som kirken stengt fra man døpt til man blir konfirmert. Men hør nå her, vi sammenligner oss for eksempel med Sverige og Danmark, som har en annen type da, kirkeskatt, altså en annen måte å finansiere kirka på. Der har kirka da på den måten en dobbelt så stor inntekt som den har i Norge, og har lagt opp atskillig mer av pedagogiske hjelpemidler og så videre. Det de som medlemmer i kirka, det de som døper ungene sine, de skal også kirka være forpliktet til å gi et skikkelig tilbud, og det ikke noe livssynstvang. Det jo foreldrene selv som velger om de vil døpe ungene. Det ungene selv, sammen med foreldre som bestemmer om de vil konfirmere seg. Fungerer det ikke slik i dag? Nei, men det ikke ressurser nok til denne her biten her, og denne biten har heller ikke vært gjort nok med. Ja, men hør nå her. Det da slik at det ikke hit vært nok satset på det. For frem til 1968 var skolens kristendomsundervisning, det var kirkens dåpsopplæring. Så har vi fått et kunnskapsfag der nå. Og fra 1960 så har det vært gjennomført på akkurat samme måte, selv om loven er forandret, så har man hatt konfirmasjonsundervisning. Du som medlem av Hegningssamfunnet, du må ikke betale 5 øre til kirka. Det er kirkas egne... Det er statlige bevilgninger som jeg med på å betale. Det ikke øremerket på andre måter. Du får igjen de pengene. Dette går over sekkebevilgninger. Folk, er det ikke dette her bare å styrke da? Man følger da opp det dåpen egentlig er. Det er ikke bare å få et navn, ikke sant? Man skal ha en oppfølging også. Altså, nå snakker Lilletun om at det gjelder bare for de som medlemmer i kirka, men fordi at det statskirke i Norge, så det jo i praksis slik at fødselen fungerer som innmelding og begravelse av døden fungerer. Det gjør han ikke. Nei, det konkret feil det du sier. Og det er slik at vi må komme dit hen, at det å være med i et, alle skal ha rett til å være med i et trossamfunn, og medlemskap i statskirka, eller det som da skal følge etter statskirka, må være basert på et individuelt valg om man ønsker å være medlem, like enn som for eksempel i romanetisk form. Selvfølgelig, ellers hadde kirken aldri kunnet få til 7% leder med mindre at man hadde blitt tvangstid med dåpen. Ja, det var fint. Takk skal du ha program med deg. Det som er realiteten etter dåpen, som foreldrene har valgt for barnet, det det som gir grunnlag for medlemskap. Og det jo slik at du som medlem av Humanitisk Forbund, du får igjen de pengene som du ellers betaler inn til kirkeskatt, samme beløp som vi bruker på kirka, det gis til Humanitisk Forbund, gis til Hedningssamfunnet. Nei, det er mulig at de ikke er registrert på skikkelig vis, men andre trosamfunn, pinsevenner, katolikker, alle de andre får igjen det. Vi har jo kristendomsundervisning på skolen. Den kristendomsundervisningen, den blir jo noe helt annerledes, den blir et kunnskapsfag. Jeg ser på dette forslaget, som vi da ikke har tatt endelig standpunkt til, som et forslag om å gjøre det samme innenfor kirken, som man da også tilbyr når det gjelder koranundervisning. Og vi sitter i dag med en lov som blant annet allerede hjemler konfirmantopplæring for de som har døpt i den norske kirken. Så dette her er vel bare et forslag om også å legge inn en paragraf om at alle som er døpt skal ha et tilbud om søndagsskoleundervisning hvis foreldrene ønsker det. Blir det til slutt, Lilletun, kvitt noen hyklere nå som da døper og ikke er i kirken før konfirmasjon? Du, jeg har ikke lyst til å kalle noen for hyklere. Velger de å bære fram barnet til dåpen, så tror de mener noe med det. Så derfor denne hyklerbegrepet jeg ikke glad for, og jeg vil hjelpe foreldre, og kirka skal settes i stand til å hjelpe foreldre. Det er meningen. Der sitter dere tre, skal vedta ny kirkelov snart, og avgjørelsen tas da. Men det 17.30 spesial slutt. Vi tilbake igjen neste tirsdag klokken 22.10. Håper du blir med oss da. Allerede i morgen den vanlige 17.30-sendingen på P4. Håper du får med deg den også. Produsent for radiosendingen, Ole Tom Nomland. Ansvarlig for det tekniske, Dag Engelbretsen. Jeg heter Per-Henrik Stenstrøm. Takk for nå.